Ja, nå er vi kommet på siden av tabernaklet. Nå er vi kommet til selve bygningen, som er et praktverk, et mesterverk av Gud. Nå begynner egentlig det flotte som ikke noe menneske ser. Du vet, de som står på utsiden og ser inn i forgården, de ser bare denne vannskåla. Men vi som har kommet på innsiden, vi har nå den store forretten. At vi kan få lov til å begynne å bevege oss innover, og så ser vi det mest praktfulle byggverk som noen gang er bygget. Selve tabernakelets bygning. Gud sier til Moses, du er nødt til å bygge det på den rette måten, slik som jeg viste deg på fjellet. Åpenbarelse av Gud er at vi gjør det på den rette måten. Gud viker ikke på sitt ord. Det ordet står fast, og det er en sikkerhet for oss. Du vet, hvis ordet skulle forandre seg med tiden, da vil ikke frelsen din og min holde engang. Da er jeg ikke sikker at de nådde fram, for da kanskje de hadde forandret seg innen vi skulle ut av tiden. Men hva sier ordet? Ordet sier at det står fast til alle tider. Halleluja. Det er fantastisk. Slik er Guds ord. Tre ganger talte Herren til Moses om at han måtte nødt til å bygge efter den plantegning som Gud har gjort oss. Og nå kommer vi altså til planker i tabernaklet. Den er her. Plankene. Og det var 48 planker. 6 ganger 8 er 48. Og hva forteller det oss? Det forteller oss at 6-tallet er mennesketall. 8-tallet er evigheten. Og det forteller oss menneske er evighetsvandrer. Det er en del mennesker som tror at når man dør, så dør man. Det er bare dyrene som gjør det, men ikke vi mennesker. Og derfor ser at vi mennesker, vi står oppreist på to. Og vårt ansikt er alltid vendt oppadvendt. Og derfor så ser jeg at mennesket er evighetsvandrer. Tabernakelets bygning, hvor den indre gudstjenesten foregikk. Ikke den ytre, den indre gudstjenesten. Her inne skulle presten gjøre. Men disse planker, de skulle hentes ifra ørkenen. Det var akasietre. Noen ganger så sier vi, tror du det går an for han der borta? Det treet der, det mennesket der, det er håpløst. Andre ganger sier at det er umulig. Et sånt menneske kan ikke bli frelst. Men det som er umulig for mennesker, er fullt mulig for Gud. Og når Israels folket kom med planker av akasietre, så måtte det hugges. Det måtte gjøres i stand, kvistes. Og så måtte det tilberedes. Det tar tid å gjøre noe med mennesket. Og når det var ferdig til det, så kommer dette akasietreet. Og hvor kommer det? Det kommer til gullsmeden. Det er fantastisk. Hvor er det vi kommer når vi kommer? Vi kommer til gullsmeden. Det er Kristus. Da begynner han å kle oss. Og hva kler han oss? Han kler oss med gull. Så når Gud ser på oss, så ser han ikke akasietreet. Han ser ikke disse plankebetene. Han ser gull. Og det er underbart. Han ser gull. Og hvorfor ser han gull? Han ser Kristus igjennom oss. Det er fantastisk. Hvis vi ser plankene, så ser jeg at to tapper under hver planke. Og så er det to tapper på dem. De blir satt ned i fotstykket for at det skal stå. Og alt dette var av sølv. Her inne finnes det ikke noe mer kobber eller bronse. Her inne er bare sølv og gull. Her er vi edlet, foredlet, og så skal vi stå på det. Og hva er det forteller oss? Det står at vi står på forsoningen. Jeg sa i stad at sølvet var et bilde på forsoningen. Vi står på forsoningens grunnlag. Det er helt fenomenalt.
Og derfor er vi, hver planke skulle reises opp på ende. Og hva sier Bibelen om oss mennesker? Oppreist med Kristus. Fenomenalt. Og derfor så reises de opp på ende. Og så skal de stå ved siden av hverandre. Men for å klare det, så må det noe til. Og det som skjer når vi klarer det, det er at Gud har gitt oss noen sånne lister. Som står her. Det er 5 stykker av dem. Det er 4 utvendig. Og så er det en som går tvers igjennom. Den som går tvers igjennom, den 5. som du ikke ser, det er et bilde på den ånd som bor i oss alle sammen. Det er ikke forskjell på det. Derfor kan du finne frelste mennesker både i Norge, Sverige, Afrika, Midtøsten, hvor som helst. Og så kjenner du noe fantastisk. Du har samfunn med dem på innsiden. Det er det som er så fenomenalt. Og det er det som opplever med den midtre stolpen som går tvers igjennom det hele som vi ikke ser. Men så er det dem som vi ser. Det er et bilde på ordet. Og den første vi finner, det er egentlig et bilde på, de holder trolig fast på læren. Læren er den viktigste delen i Bibelen. For hadde vi ikke læren, så hadde vi ikke noen ting å holde fast ved. Når jeg var syk den gangen og ikke kunne gjøre noen ting, og jeg visste ikke om jeg levde eller dør, da var det ikke hva jeg trodde. Men da var jeg visste. Det var Guds ord. Det holdt i liv og i død. Det er læren. Og hva skaper læren? Den skaper samfunn. Vi har samfunn med hverandre, sier Johannes. Og når vi kommer i samfunnet, så er det brødsbrytelsen. Da bryter vi brødet sammen. Da spiser vi sammen. Og så kommer bønnene til slutt. Det er disse 3-4 pilarene med den midterste stanga. Det finner vi når vi taler om plankene i tabernaklet. Før vi går inn i selve tabernaklet, så skal jeg bare minne dere litt om stolpene som vi finner i tabernaklet. Det var 4 stolper i inngangsdøra våres når vi kom inn. Det er 5 stolper når vi skal inn i helligdommen. Og det er 4 stolper igjen når vi skal inn i det aller helligste. De 4 stolpene som vi møter allerede ute ved den første porten, den forteller oss 4-tallet. Det forteller om at frelsen er verdensomspennende. 4 har alltid mer og mer i verdens 4 hjørner. Det er verdensomspennende. Og det forteller at det frelse er likt for alle mennesker. Alle mennesker kan bli frelst og komme til sannhets erkjennelse. Når de kommer hit, er det annerledes. Der er det 5 stolper. Og jeg sa litt tidligere at 5-tallet har med dommen, men også med ansvar å gjøre. Så når vi skal inn i den helligdom, nå kommer hverdagen, nå kommer vandringen, da kommer ansvaret. Men for at også det skal lykkes, så har Gud gitt oss 5 stolper som står på føtter og går opp og forseglet med sølvet. Det er helt fenomenalt. Og de 5 stolpene representerer at når vi kommer inn her, så er det vårt ansvar å bli bevart i Kristus Jesus. Det er ikke det at ikke Gud kan bevare oss, men vi må ville det. Og da er det viljen vår nå som kommer til å avgjøre om vi ønsker å tjene Gud eller ikke. Fordi at det vi vil, det gjør vi. Og nå er det viljen vår som blir avgjørende. Nå er det vårt ansvar å oppleve Gud på innsiden. For Gud har allerede ønsket å møte oss.
og han har gjort alt i stand på innsiden. Derfor, ikke stå i forgården. For hvis du står i forgården, ja, da blir det så, da ser du over gjerdet, og så ser du den veien, og så tenker du, kanskje det er noe morsomt på andre siden av, og så går du ut igjen gjennom porten, og så er du utenfor samfunnet med Gud. Du må holde deg her inne, skal du ha samfunn med Gud. Og derfor ønsker Gud at du skal gå inn her. For her finnes ingen mulighet til å se på det som er på utsiden. Her ser du bare Jesus og han alene. Da går vi inn. Ja, da er vi inne i helligdommen. Det er en regel i Guds rike. Når Gud møter oss, så er det på grunn av hans nåde. Når vi møter Gud, så er det på grunn av hans offer. Og her finner du og jeg nåden og sannheten. Når plankene var ferdige, de som jeg ser i bakgrunnen min her, da må taket legges på. For du vet at et hus uten tak, det blir snart ødelagt. Og Jesus, han er ikke bare grunnvollen, han er også toppstein. Og når det gjelder taket, så hadde det fire dekker. Fire dekker. Det hadde noe som vi kaller for takarskinn, da tar vi dem utenifra. Så har det vært et rødfarget værskinn, og så er det teppet gjetehår, og så teppet fint vunnet lingarn. Det prestene ser når vi er her inne, og det vi ser når vi er i tjeneste for Gud, det er bare Kristus. Hans fornedrelses liv, det er gjetehåret, det ligger ovenpå. Verden ser det. Og derfor sier han at han hadde skikkelse som ingen hadde lyst til. Men når vi kommer inn i helligdommen, så ser vi det flotteste ved Jesus. Og derfor så ser vi i dette taket som presten så på, da så han det fine linet, det er hvitfargen. Så ser han rødfargen som har med blodet å gjøre. Så ser han blåfargen som har med kongemakten å gjøre. Og så har vi den forlette som har med kongenes konge. Blåfargen tales også om himmelfargen. Og det forteller litt av det. Han kom fra himmelen. Han var fullstendig ren. Han døde for våre synder, og han er kongenes konge og herrenes herre. Det er fantastisk å ha en sånn frelser. Og derfor sier Jesus når han vandrer på jorden og opptar seg til himmelen, for han selv for opp til himmelen, da sier han, «Meg er gitt all makt i himmelen og på jorden. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til mine disipler. Meg er gitt all makt. Fire tepper. Vi har fire, nemlig årstider. Vi har fire tider på dagen. Vi har morgen, middag, aften og natt. Vi har noe som vi kaller for vann, luft og jord og ild. På samme måte har vi fire evangelier. Det forteller oss litt om det mektige frelsesverket som Jesus har gjort. Det er noe vi aldri kommer til å glemme. Og det er det som gjør at tabernaklet i alt det som vi ser, hele tiden minner oss om forsoningen. For det er noe vi aldri må kunne glemme. Det er hva Jesus har gjort for oss i frelsesverket. Glemmer du og jeg det, så mister vi gleden. For gleden i Herren, i hans frelsesverk, det er min styrke. Når vi ser på det første som verden ser, de ser det ytre, det er takarskinn. Det var ikke så mye for det menneskelige øyet. Det var grått, titt intetgjørelse. Det er som profeten Jesaja sier, han skjøt opp som en kvist for hans åsyn. Men vi hadde ikke... Han hadde ikke en skikkelse, vi hadde lyst til han engang. Rødfarget værskinn. Av naturen så var værskinnet egentlig gråhvit, men det skulle farges rødt. Og her går vi rett inn i profeten Esaias
53. Han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Her finner vi det lovende Messias. Teppet av geiteskinn, eller gjetehår om du vil, det var det som skjulte Kristus. Et legeme laget du for meg. Det var en gang at han viste sin herlighet. Og det var oppe på fjellet sammen med Peter, Jakob og Johannes. Da var han i bønn, og plutselig så ble hans kledning hvit som den hviteste. Og hans herlighet åsen skinte. Da så de egentlig Jesus i sin herre. Egentlig slik han var. Men den ytre kledningen til Jesus, det legeme, det skjulte han. Sånn er det også med det gjetehåret. Det dekket over det flotte Jesus. Så går vi inn til teppet. Fint vunnet ligar. Det er det hvite. Det er det hvite. Og hva er det forteller det hvite? Det er Jesu renhet. Uten synd. Helt fenomenalt. Tenk at Gud, jeg synes Gud er fenomenal. Tenk at han i sin visdom, så plukker han ut en kvinne. Og så gjør han det som er umulig for mennesker. Han legger et frø ifra himmelen inn i kvinnens mors liv. Så vokser dette barnet til, og Maria gir han et legeme. Og det legeme er syndefritt. Og det er på grunn av at man visste ikke av noen mann. For synden blir arvet, sier Bibelen, av våre fedre. Altså, den adamittiske slekten drar med seg synden. Og på grunn av det at både menn og kvinner er av mannen, så er vi andre syndere. Men med Maria gikk det slik til. Det er fantastisk. Så skaper Gud en ny ett. Og derfor var han ren. Og derfor så kan vi få oppleve det fantastiske. At vi som tar imot Jesus og blir frelst, vi kommer til å oppleve den samme renheten. For vi har gått over ifra døden til livet. Det forteller dette flotte bildet oss når du ser her inne. Og det er det prestene så hele tiden. Ble minnet om hans renhet, hans blod på Golgata kors. Hans himmel og hans kongenes konge. Fantastisk. Og den frelseren, han er min.